Det finnes masse å velge mellom på videregående, og jeg lurer på hvordan jeg kan bli kjent med yrkesfagene før jeg søker. La oss spørre noen av elevene på videregående hva de gjorde. Jeg så filmer om linjene som jeg fant på nett. Jeg spurte noen jeg kjente som allerede gikk på videregående. Jeg så på timeplanen for å se hvilken fag jeg skulle ha. Jeg gleder meg sykt til å ha praksis, så jeg sjekket ut hvor jeg kunne ha det. Jeg pratet med en karriereveileder.